Tommy ventet mange timer på en sliten skolebønk. Det var den siste dag, den siste skoledag før sommeren startet. Mens lærerne snakket tomt, løst og fast om hva som ventet, lengta Tommy etter røyken, etter jenter og fest. Minutt etter minutt snegla seg forbi, blei sløft i huet. Blir dere ferdige snart, lurte vesle Tommy. Til det slutt ringte ut. Skoledagen var endelig slutt. Tommy pusta lettet ut og kunne erkjenne høyt at han var ferienarkoman.